Forskningssenteret i Oslo har nå et samarbeid med Norges Parkinsonforbund om et introkurs for nye pårørende. Det er fordi tidligere så var Forskningssenteret i Oslo for pårørende til de med psykiske lidelser, men nå har vi åpnet opp og vil være et forskningssenter for alle. Og det nye samarbeidet med Parkinsonforbundet er veldig bra, for det kurset vi har nå, det er over to kvelder. Første kvelden handler om forskjellige tilbud som finnes til pårørende, og om hvordan du kan ta vare på deg selv som pårørende. Andre kvelden handler om pårørendes egne rettigheter med pasient- og brukerombud i Oslo, og om hvordan du best kan samhandle med helsevesenet. Dette er et veldig bra kurs, som alle nye pårørende burde få med seg, og vi er veldig fornøyde med samarbeidet med Parkinsonforbundet.